Takk, president. Trygge veier å kjøre på, tilgjengelig flytilbud og utbygging av fiskerihavn er viktig for Nord-Norges utvikling. Og jeg er glad for at i løpet av 8 år med Solberg-regjeringen så ble samferdselsbudsjettet doblet, og investeringsandelen til Nord-Norge i Nasjonal transportplan gikk betydelig opp. Det gjør at Nord-Norges største by nå får en tryggere innfartsvei, at folk i distriktene får bedre fylkesveier med den første statlige tilskuddsordningen for vedlikehold av fylkesvei, at Hålogalandsveien blir bygget sånn at regionen knyttes tettere sammen, og at ny E6 i tunnel gjennom Kvænangsfjellet blir realisert, sånn at Troms og Finnmark ikke blir delt når det er dårlig vær, og knyttes tettere sammen. For å nevne noen prosjekt som Solberg-regjeringen har satt i gang, president. Det å satse på samferdsel i Nord-Norge er viktig for å få ned avstandene og gjøre det tryggere for folk og næringsliv å ferdes. Men også for at vi skal klare å ta ut det potensialet som Nord-Norge har i årene fremover når det gjelder forvaltning og god utnyttelse av naturressurser som fisk, energi, mineraler og natur. Naturressurser som gjør at Nord-Norge er med på å sikre hele landets fremtidige velferd. Men det er tydelig at vi har fått en regjering med Arbeiderpartiet og Senterpartiet som ikke har det samme ambisjonsnivået for å bygge ut samferdsel i Nord-Norge på samme måte som Solberg-regjeringen hadde. Et godt eksempel på det er forhandlingene om en byvekstavtale for Tromsø som brøt sammen tidligere i høst på grunn av at regjeringen har tatt ned ambisjonsnivået for å bygge ut veier og kollektivtilbud for folk og næringsliv i Nord-Norges største by. Og selv om det nok en gang har kommet inn en formulering i budsjettforliket mellom regjeringen og SV, så er jeg spent på om det faktisk innebærer at regjeringen legger mer midler på bordet, og om samferdselsministeren selv gidder å engasjere seg i forhandlingene. Min forventning er at regjeringen gjør begge deler. Men det som er helt sikkert, det er at bompengeinnkrevingen i Tromsø settes i gang fra januar av, uten at en byvekstavtale er på plass, og uten at folk i Tromsø vet hva det statlige økonomiske bidraget blir. Og forutsetningen for en bypakke, når den ble vedtatt i 2021, det var at en byvekstavtale også skulle komme på plass. Men jeg er også bekymret for lavere tempo på andre prosjekt i Nord-Norge. E45 Kløfta i Finnmark, som er rasfarlig, E6 Nordkjosbotn til Hatteng og Olledalen Langslett, der det er stor usikkerhet knyttet til det arbeidet regjeringen nå gjør med Nye Veier, Husøy havn, som er viktig og trenger utbedringer om vi fortsatt skal ha et bærekraftig samfunn som skal utvikle sjømat. Høyre i regjering viste at vi satser på samferdsel. Vi satser på samferdsel i Nord-Norge fordi vi forsto behovet og hvor viktig det var å få ned avstander mellom folk, og hvor viktig landsdelen er for den fremtidige verdiskapningen og jobbskapningen i Norge.